Mi escucha. ¿Qué pasa, Cresa? ¡Se durea! ¿Qué pasa, Cresa? ¡Se durea! ¡Lechu! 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 Nå begynner vi å få inn utstyr her, men det er klart vi har også utstyr som er forsinket. Det sier noe om den totale mangel på koordinering her. Våre leger har kommet i gang, men vi trenger mer utstyr og flere medisiner for virkelig da kunne gjøre den inn. Around the corner and 20 meters, just, yeah, and to the right, you'll see the flag. You broke it. Nå har vi på en måte fått innpassen, sånn at vi ser at vi... Sveitserne trenger også kapasitet. Blå! Ja, det er Jan Egil mot ham, altså vår nødhjelpskoordinator. Jan Egil sender noen sms, altså det er jo sett av med alle forbered. Han sender meg en sms nå, som han sier, lasten går i dag til grensen og kommer inn med soloppgang i morgen.